Hallo alle sammen, velkommen til en ny episode med Diversity 2. Hallo alle Episode sammen. 2, og vi Heisan. er på parkour. Hva heter denne Dette er parkourbanen episode her, 3, Thomas? Victor. Episode 3, mener Victor. Du, ja. Åh, oh, du glemmer alltid like tall. Speed. Episode... Han spiller av den, Henrik. Du som ikke vil det. Åh, feil er første lava, ja. Ja, jeg er feil på andre lava. Han føler den her blir vanskelig, egentlig. Ja, for nå kommer jeg akkurat på at det lagger hver gang jeg respawner. Ja, det er jo ikke meg, da. Så jeg må vente. Hvor lenge må du vente, hey. Da? En stund. Jeg gjør han med, da. Ja, gjør det, du. Ja. Kan du legge ut for meg? Nei, gjør det for meg. Oi, oi, oi. Nei! Fuck, du. Åh, jeg hoppet alt for sent på ja, trailer. Ja, nei! Åh, kødder du! Var det dritt der, Mael? Åh, herregud! Var det siste hoppet? Ja. Du, her står den da. Jeg tror speeden ble borte akkurat på siste hoppet. Nei, kødder du! Jeg klarer... Nei! Åh! Kødder du, jeg feilet på siste hoppet! Ja! Klarer du det? Nei! Åh. Ja, ok, jeg gleder deg om å trykke på knappen. Åh, så er det boka da, hvis jeg trykker. Der, ja. Klarer du det? Ja. Åh, yes. Må trykke på restart, så kommer vi ut, sånn da. Ja. Den... Åh, shit, jeg lagger. Nei, ja. Wow, wow, wow. Ok, vi er her. Åh, her er en... Nei, jeg tror du har gått jævlig. Åh, du hører på eggs her. Ja. Rage skal ikke ta nå. Det må være den siste du tar. Herregud. Nå er det... Nei, jumpet har vi gjort. Det blir gøtt å bli ferdig med... Ferdig med den, da. Timed. Timed. Nei. Ok, vi tar den. Vi hopper litt, da. Ja. Åh, nei. Hva enn og enn gjør han? Vent da, la meg ta først da. Ok. Nei. Jeg skal ikke ha ut det. Åh, oh, fuck. Det var fire hopps jump der. Hæ? Åh, oh, nei! Åh, oh, kom en hacker, din tur. Min tur? Ok, min tur. Åh, oh, jeg er syk på det her da. Nei, ja. Nei, ja. Oh. Ok, det er min tur. Åh, fuck. Åh. Fader! Vet du ikke det? Ja! Yes! Åh, er checkpoint, yeah! Jeg tror jeg er den også stygg, han vil til kute og hoppe eller noen ting, men... Men... jeg har nok mat. Kutt aldri inn i mamma. Oi, det er fra når du trykker... Er det mulig? Se fra når du trykker inn. 1, 2, 3, nå! Hekker! Good. Åh. Du, nei. Den blir ødelagt bak deg. Vet du, den blir ødelagt bak deg. Ha! Yes! Åh, oh, yes, bra. Big point. Momorsomt. Åh! Åh, dæven! Åh, det er flytteplattformer! Åh, oh, fy nei. Sør, dette går vanskelig. Nei. Åh, nei. Direkt til dette. Nei. Nei, du må klare det på først, du. Hvis du klarer det til. Greier det? Nei. Nei. Det er mye borte nå neste gang. Vil du ikke greier det, vet du? Nei. Men! Men! Åh! Oh. Greier du det? Ja! Ok. Nei, jeg synes jeg greier det, men jeg er ikke enig konseptet neste gang. Jeg tror det skulle gjøre det. Der, klarer du det! Godt. Åh! Oh. Ja, det er din knapp her, er det da? Åh, oh, fuck. Åh, oh, nå blir det rage da, gutta! Åh, oh, fuck. Jeg håper ikke den er litt kombinert, alle sammen. Men... Ja. Det er i midten, folkens. Jeg ser at det kommer mer plattformer. Ja, det har det. Ja, så jeg tror liksom at du skal komme til midten. Sikkert park helt på slutten nå. Ja. Åh, oh, jæsken. Jæsiken. Åh, oh, her da. Nei, da er det mine. Vanlig parkour-ding. Åh, oh, fuck. Men det er sikkert ikke noen checkpoints, da. Så langt er det jo... Det først. Nei. Nei, det er vanskelig så langt, Karlsson. Jo. For meg er det dritvanskelig, fordi jeg er sug. Hei, jeg klarer å drite ikke litt. Inn og inn gjør den her, det der greia her. Nei! Hvordan tatt den i hele tiden? Inn og inn gjør den her. Ja, men du kan gå liksom på sier. Ja, jeg kan gå. Jeg går høyere, mens du går høyere, du også. Jeg skjønner ikke. Ja, så hopper jeg. Åh, jeg ser ikke. Du skal gå høyere, du, Victor. Så går jeg høyere også. For da går vi rundt.
Men jeg synes du kan komme opp fra der, da. Åja. Ja, glem det. Jeg kom opp, så trodde jeg skulle hoppe til et sted, men så var det akkurat der du skulle hoppe, tror jeg. Er det et checkpoint her, liksom? Ja. Å, jeg er oppe. Jeg skjønner jeg prøvde meg rage hvis jeg døpte ned. Åh. Åh, stygging, vel. Åh, oh, nei, kødder du. Åh, fuck, jeg må gå tilbake. Gå helt over, gå helt over. Jeg er snart på toppen, eller? Ja, du er snart på toppen. Skal jeg hoppe på deg nå, liksom? Nå skal jeg hoppe opp på glasset, for det er liksom... her oppe. Åh, oh, fuck. Det er som en forekt, eller det der? Du er pro-skillsmann. Pro-skillsmann. Åh! Oh, åh! Oh, Victor! Oh. Hæ? Åh, fy. Fikk du klare det. Åh, oh, tenk når du faller her, da. Hva skjer da? Åh. Oh. Det skjer. Nei, altså. Hva er det jeg gjorde nå? Yes. Etter en spak? Det er ikke etter en spak. Hva gjør du den? Oh, nei. Hei, vet du det. Hei, bare hopp opp, du. Ja, men hva var det? Jeg tror en spak, men jeg vet hva han gjorde. Åh. Oh. Åh, oh, ja, du gjorde en checkpoint nederst, da. Ah, jeg må gå opp her, opp på glaset, og... Nei! Oh. Er det checkpoint der? Eller hvor er det checkpoint? Neppe der, går det til å gå tvers over nederste del nå, da? Oh, fuck. Åh, oh, men jeg hopper trappa på nytt igjen nå. Ja. Jeg sa at det var neppe der, så. Oh my god, å hoppe der var helt amassig. Nei, åh, oh, herregud, jeg hater dette her. Jeg synes det var dritenkelt, det. Ja, det er egentlig med chapter, men hvis du feiler oss det. Men Victor! Ja, men... Åh, det er min skyld. Jo, nei. Hva skjedde nå, da? Jeg gikk ikke rett bak meg, så skulle jeg liksom hoppe opp på en chapter. Åh, oh, nei, jeg gidder ikke mer. Åh, oh, jeg kunne med til neste del som er... NEI! Herregud! Herregud, men... Slutt, det går! Jævlig, det var trengt å forklare. Gud, det er rage lag, jeg da. Nei, da, ikke trykker den da! Hva sto det på han? Kan ikke ikke bare gå, liksom? Jeg så ved siden av deg. NEI! Du kan ikke det. NEI! NEI! Victor! Hvorfor tro du på meg, din? Det var meningen. Åh, forklare hvorfor det går sånn på nettet da, for at jeg tydeligvis laster noe på Steam. Men... Jeg synes du kan komme videre her da, liksom. Eller? Jeg synes du kan komme videre her. Vær litt da, jeg må... Åh, må logge igjen. Hva mener du med å komme deg forbi? Nei, åh, hva på feil side. Går det der da, Henrik? Ja. Men var det greien oppe her, omtrent? Er du sær? Kan jeg ikke tepe meg? Nei. Du står jo rett ved siden, altså. Ja, men alt er svart for meg. Alt er helt bra. Jeg er i trappen! Hæ? Jeg vet at det må være på glasgreien oppe her. Hæ? Du måtte være på glaset oppe her, ja. Ja, går det an? Du går til han under her, da? Jo. Jeg kom i trappen, sa jeg. Stikken, mener du? Også tatt du ned? Ja. Ja, det kommer meg i sted, for jeg gikk fra glassstenen øverst, og så hoppet jeg på stigen. Men så kom jeg ikke bort til skift tidsnok. Og så likte jeg, nei, og så tatt jeg ned, og så tepet meg her. Ja, faen, takk. Nanosekunder, da. Men, hvor er jeg nå? Nanosekund? Men! Bare står du der, du da? Åh, oh, nei, det funker ikke. Men herregud! Åh! Oh, klart nesten. Nei! Åh, jeg klarer det! Åh, jeg gikk opp stigen! Vent litt! Vent litt, si at det er checkpoint oppe der, please. Nei! Det er... Åh, det er en spak her! Åh, nei, kødder du! Det er en spak her! Dra inn. Dra inn, ja! Jeg må komme til det først, da. Nei. Ok, dra spaken. Åh, takk. Åh, bra, vet du det. Åh, nå er det bare trykk på knappen, folkens. Det er ikke noe mer. Er det alt? Ja. Åh, du har... Jeg vil ha deg prøve å ta knappen ennå. Ja. Jeg vil ta knappen, jeg hadde gjort det. Oi. Oi, Victor oppe etter gang da.
Jeg tok ikke det! Det er ikke jeg står ennå. Hva skal vi nå? Åh, jeg er tilbake. Vi tydde å ta opp på glaset der, Bia. Vent litt! Nei, altså! Åh, ja. Den datt inn i hølet der. Ja, hopp ned i hølet, hopp ned i hølet, øverst. Er det meningen? Ja, det her skal være kult, ass. Wow. Åh, herregud, så... Wow. What? Se over det, sånn ting. Ja. Ja. Men... What the fuck? Og det er jo veldig ikke usynlig plukker her, da. Det er en knapp, bare. Jeg tør ikke å trykke på den. Hva er dette for noe? Her står det, nei, hvit som du har på. YOLO! Nei, nei, nei! Vent litt, vent litt. Og det er mer parkour. Nei, hva er det? Kom hit. Hitt på knappen. Flytte. Hva skjer til å gå på knappen da? Checkpoint! Åh! Du kom til å gå på knappen. Nei. Det er sikkert slutten der, han var like litt parkour. Ikke vanskelig. Nei, nå er det like inn og inn, åh. Ja, men det er jo enkelt da, det er bare gå og kut. Nei, gå og hoppe der. Jeg pellet den, Henrik. Ja. Opp hit. Nå bare, nå dette gjennom bakken ut av grød. Men, ah, fader. Åh, men du kan... Det er sånn knappen Victor. Der, Victor. Victor, vil du ha æren? Ja, det går an å putte opp, opp og ned og rekke nå, da. Bare stå etter. Yay! Nei, jeg vil ta den. Nei, du har den, ja. Jeg står under bakken, folk. Der ja! Hva skjer hvis jeg står her? Oh. Ikke gjør det da, vet du det. Yay! Ekko! Klarer det! Parkour, ferdig! Yay! Nå ble heket bra. Tusen takk for at du så på denne episoden her. Trykk liker hvis du likte dette her, og subscribe for å følge med på alle våre serier. Og følge med på videre på Diversity. Og det blir awesome! Victor! Victor! Hæ? Dere må kommentere hva neste vi skal gjøre. Det er en som har kommentert Escape, hva skal vi gjøre etter Escape? Nei, vi skal recorde akkurat nå. Og etter Escape, ja. Okay. Ja. Åh, hva er det? Jeg tuller deg nå, da. Nei, ja. Jeg hørte ikke ferdig hele setningen din. Men, du ga ikke høre ferdig den før du... 2, 1... Cash! Til noen dør, ja. Du skulle ha gått der vi gikk, for da kunne du spørre. Åh, oh, yes, her også. Hei, dør!